Har Alta IF i røde drakter, hjemmelaget Bull i sine blå vante drakter. Vi skal se hvem som har vunnet valget. Så ser vi også det at Erik Lund Holm, han spiller i dag spiss for Bull. Her har det skjedd noe på banen før kampen i gang. Jeg vet ikke om de har kollidert og slått hodet mot hverandre. Det to Alta-spillere. Jeg veldig spent på hva som skjedde. Jeg tror aldri har vært borti at noen har blitt skadet. Nei, det historisk. Det der må være historisk. Så det får man bytte uten å bruke bytten. Jeg har aldri vært borte i denne situasjonen. Vi ser også det at Jon Steinar Eriksen går bort og tar Martin Mathisen i handa. Og det kan jo hende at det har vært flere involvert, for å si det sånn. Man tror man har vært borte i det meste, men det viser seg gang på gang at man opplever nye ting, selv om man har sett noen tusen kamper. Er det din skyld eller Mathias skyld? Ja, Mathias skyld. Helt om ryggen til, jeg aner ikke hva som skjer. Plutselig så smeller det til i bakgrunnen. Og det var her hvor kampen du skulle spille deg til fastplass? Ja, det var det, men det kommer nok flere sjanser. Seks ting. Hvor vondt var det? Det var ikke vondt, jeg ble mye... Jeg trodde først at vi bare hadde skallet. Så jeg ligger der nede og tenker jeg bare, for faen hvem idiot var det, tenkte jeg. Så merker jeg at det er blør da, og da tenkte jeg, nei, jeg skal spille uansett, tenkte jeg, men fikk ikke lov av hula. Og... Du spilte ingen rolle, du måtte på helsesenter eller? Ja, jeg måtte rett på helsesenter. Har du vært borte i sånne her ting tidlig i din karriere? Aldri sett eller hørt eller om noe som helst, ikke langt tilbake i historien en gang. Så hvis jeg sier at du kommer sannsynligvis aldri til å oppleve det igjen, så tror jeg vi er enig. Ja, det tror jeg er ganske fint.